Hei, jeg heter Anne-Ma Refsnes, og jeg tenkte jeg skulle vise deg noen av våre nye funksjoner på Nordic. Når du booker deg inn på en time, kan du nemlig invitere venner på en treningsfest. Trykk på de venner du har addet som venn på Nordic, eller medlemmer du ikke har addet som venner ennå. Og du kan til og med invitere venner som ikke er medlemmer i det hele tatt på Nordic, og sende de enten en e-mail eller en sms med link til en gratis treningsøkt med deg. Deretter finner du timen i din timeplan som vanlig. For å se om noen har akseptert invitasjonen, trykk på inviter venner, trykk på deltakere, og her vil det komme opp de som har akseptert treningsinvitasjonen din. Rutida og Inger har akseptert. Jeg har bedt om å få sms på alle timene mine på Nordic, så det kommer kvarter før timen. Deretter går jeg inn og logger meg inn på timen. Trykker på gå inn til treningsrommet nå. Her vil jeg kunne velge hvilken kilde jeg ønsker å bruke på kamera og på høyttaler. Deretter join call. Og der er allerede Rutida. Der kom også Ingrid, og vi er alle nå klare, hører hverandre og trykker gå inn til trener. Der møter vi en blid Inger Eik Ramdal som skal trene oss i HIIT. Hun sender fra Stavanger, mens Rutida, Ingrid og jeg er på hver vår plass. Men vi hører og ser hverandre godt, og vi kan motivere hverandre underveis i økten. Så husk, inviter venner på treningsfest på Nordic, når som helst, og ha det gøy!